å ha gjort en nøye observasjon over hva mennesket spiller i disse dager, så har kommet jeg til en konklusjon. Dere er direkte kåte etter survival-slageren. Dere er ordentlig rare. Dere må faktisk gjøre en innsats for å holde dere i livet i virkeligheten. Og så skal dere virkelig slite mer. Jeg antar på grunn av at mestringsfølelsen kanskje er større der enn i virkeligheten. Jeg rotet meg litt rundt i Ark Survival Evolved i går, og det tok meg omtrent 20 sekunder før jeg ble angripet av et beist med skarpe tenner som løpte raskere enn det blå pinnsvinet Kristian der som mistenkelig tiltoket av. Pinnsvin! Dette spillet er virkelig... Du temmer monsteret ved å stappe mat ned i strupen på dem mens de ligger bevisstløst der i timevis. Og når de endelig blir tam, så er det som en solskinnsdag hvor du bare slenger deg ned på gresset og tar deg en velfortjent hvil. Jeg kan huske at jeg så et digert lysshow i horisonten der jeg lå. Og da jeg endelig kom tilbake til basen min, så var det bare en gravplass med brennehytter! Til tross for at spillet fikk meg til å hate alt ved meg selv om min tilværelse, så må jeg gi deg en klapp på skulderen for å ha solgt en haug med DLC-er uten å gjort ferdig hovedspillet først. Og ikke glem det free-to-play-spillet ingen ba om. Og alle de portene på alle plattformene i tillegg. Dette er kapitalisme 101. La oss heller gå over til noe som ikke tar for lomma di, men heller gir deg noe å stappe i lomma. Det ga ikke så mye mening, men uansett hva jeg mente, så dekker rullespill.nettet. Her er løsningen fra forrige luke. Det eneste god jul som er her i går, er bjelleklagen jeg skal lage med hudet deres! Og over til dagens spørsmål. I hvilken episode drar Larsen, Stig og Kristian opp til Stratos-bygget? Og til neste gang så får dere ha en jul. Og seriøst ikke støtt et uoptimalisert rot av en open world-titel.